en av oss. Norske frontkjemper i krig og fred, av Vegard Sæther. Boka forteller historien til norske gutter som deltok på tyskernes side under angrepet på Sovjetunionen under 2. verdenskrig. På grunnlag av intervjuer med tidligere frontkjempere, dagboknotater, brev, kart og fotografier gir boka bakgrunn for å forstå hva det var som fikk norske gutter til å verve seg til tysk krigstjeneste, og hvilke konsekvenser et slikt valg fikk. For å lese mer om boken, klikk linken under.